Velkommen tilbake til en ny video, dere. Det vi skal gjøre i dag er å se på en gammel Q&A-video fra 2016, altså, som da er altså 7 år gammel. Og vi skal svare på de samme spørsmålene da som nå. Så la oss se på den. Jeg vet at den er dritklein. Det er faktisk en av de kleineste videoene jeg har. Fordi på dette tidspunktet så spilte jeg en videoen rett etter at det ble slutt mellom meg og min andre eks, blir det vel. Ikke Simen som jeg har vært sammen med nå, men han andre der igjen, for 7 år siden, og det synes veldig i videoen. Det er jo helt krise hvor dårlig kvalitet det var på kamera, og ikke minst hvor dårlig kvalitet det er på mikken. Generelt bare det deprimerte trynet der, ass. Let's go. Hør på musikken. I dag blir det selvfølgelig Q&A. I dag blir det selvfølgelig Q&A. Bruker hele mikrofonen fra headsetet en... Herregud, se på deg, ser som om du skal begynne å grine hvert øyeblikk. Fra den bærbare PC-en, for det er... Veldig dårlig mikk på PC-en. På PC-en! Og ja, jeg er dødt sliten, så beklager hvis jeg ser litt sånn dev ut. Jeg er ikke bare det at du ser dev ut, men du ser som du skal begynne å grine hvert øyeblikk, og ser som du er dritdeprimert. Men på det tidspunktet der så var jeg faktisk veldig lei meg. Så la oss hoppe til første spørsmål som dukker opp ned i hjørnet her. Spørsmålet til Marita og Olivia under her er liksom, hvis begge er single og 35 år, skal vi gifte oss da? Og når kommer du til Bergen? Jeg har vel vært i Bergen i 2018. På det tidspunktet, så jeg var jo året etter, men hør nå. Jeg er med på det, Marita. Det er det absolutt. Vi skal gifte oss. Men nå er jeg single igjen, ass. Så kan jeg at jeg er single som 35, så nå er jeg i hvert fall inn til å gifte meg med deg. Herregud. Og på det tidspunktet, jeg har faktisk lyst til å dra til Bergen igjen, da. Absolutt. Når kommer du til Bergen? Jo, jeg snakket om det at jeg har planer om å prøve å ta meg en tur i sommer, så jeg håper jo at jeg... Jeg dro ikke den sommeren, men jeg dro i 2018, juletider, og nå vet jeg faktisk ikke når jeg er planlagt, men jeg har veldig lyst til å gjøre det da. Dra tilbake til Bergen. Let's go! Andre spørsmål her. Altså, jeg tok med alle spørsmål jeg kunne ta med i de første Q&A-ene mine, men det greiene her, kan du trykke på den linken her, og så bare hvorfor skal jeg trykke på den linken, svarer jeg, og så hva er ditt beste spillet? Hva var mitt beste spillet? Hva mitt beste spillet er, så mye hva jeg har, eller hva jeg noen gang har spilt. Hvis det er hva jeg har, så er mitt beste spill da... Jeg skjønner ikke hva jeg selv svarer på der. Hva er ditt beste spill? Det er sikkert hva er det du liker best. Destiny, tror jeg. Hvis det er mitt beste spill hva jeg har spilt, så må det være Mario 64. Ok, mitt favorittspill etter Moment er ingenting, fordi jeg spiller veldig lite. Sånn seriøst lite, liksom. Jeg vet ikke hva jeg svarer på videoen i det hele tatt. Men ingen favoritter nå etter Moment, men det må jo være et eller annet Mario-spill eller noe sånt, da. Ja, det har jo kommet et nytt Mario nå, sånn Mario, Super Mario Wonder eller noe sånt. Jeg har jækla lyst til å teste det. Så jeg tror vi skal gå inn for å prøve å spille det, men ikke på YouTube. Det blir på Twitch. Det betyr egentlig enormt mye. YouTube er jo noe jeg bruker veldig mye tid på, og det er for så vidt spill også. Men i det siste har jeg faktisk brukt mer tid på YouTube enn gaming. Mer fordi at jeg har vært mye på alle andre sine brukere, holdt for å si, alle jeg kommer på. På det tidspunktet så var jeg sånn som bare fløy rundt i alle YouTube-kanaler jeg kunne, og kommenterte på alle videoer jeg kunne og hele pakka. Hva YouTube og spill betyr for meg nå, 6-7 år senere, er jo, dere aner ikke hvor mye jeg har opplevd på grunn av YouTube. Alle mine nærmeste veninner, venner, til og med ekskjæreste, kommer jo fra YouTube. Jeg har, altså mine beste veninner møtt på YouTube, mine beste venner møtt på YouTube. Det har gjort så mye, jeg har reist mye på grunn av YouTube, jeg har hatt så mange fine samarbeid på grunn av YouTube. YouTube betyr jo alt for meg, selv om jeg på en måte kanskje har falt litt bort fra det nå siste halvåret på grunn av bruddet mellom meg og Simen, for noen, ja, 3 måneder tilbake. Men, altså, YouTube betyr alt enda, og jeg har lyst til å bare gønne på meg masse content, og jeg har lyst til å gjøre noe til desember igjen, og jeg har lyst til å gjøre det. Men, ja, jeg vet ikke, spill derimot, det betyr ikke så veldig mye for meg lenger. Vi får se. Jeg har veldig lyst til å finne på noe content til dere, men dere må si hva dere vil si, men dere kommer med det samme hele tiden, og jeg er litt lei å lage content når jeg ikke vet hva jeg vil lage. Men jeg fant ut at denne videoen her, den må vi lage. Hvertfall i dag. Hvorfor startet du med YouTube? I starten så startet jeg egentlig bare med YouTube fordi jeg la et klipp av Destiny og lignende ting jeg hadde spilt på PlayStation, som jeg synes var bra da, hvis jeg fikk et bra kill, hvis jeg fikk et epic... Hvis jeg fikk epic granatkill. Ja, så la jeg det ut på YouTube, fordi jeg synes det bare var gøy. Men jeg delte egentlig aldri videoen, da var jeg egentlig aldri særlig aktiv. Før nå, for 3 måneder siden, så startet jeg egentlig fordi min kompis da, altså VN Gaming TV, spurte om ikke jeg ville være med på en sånn form for community da, når det kom til YouTube, og da sa jeg ja. Men jeg meldte meg jo ut av det ganske fort igjen.
Men der fikk dere svaret på hvorfor jeg startet med YouTube, for det spørsmålet har jeg fått veldig mange ganger. Det er fortsatt samme grunnlag. Jeg ble med en kompis i noe sånn community-greier, og så ble det ikke noe mer av. Kjenner du Cortez? Vet du hva? Det er en av mine beste venner det også. Johnny, det gjør jeg, og han ble faktisk kjent med via YouTube i 2016. Og vi har holdt kontakten siden 2016, så you understand. Det jeg svarer jo på det her. Er det noe annet jeg svarer på som jeg kan svare på annerledes? Og hvilken betydning har spilling i livet ditt? Det er samme greiene, da. Kan du starte med webcam? Der ser dere at jeg hadde startet med webcam. Hva heter katten din? Mm, jeg fikk den vel når jeg flyttet for meg selv, og da var jeg 18. Så jeg har hatt den i 6 år nå, cirka. Tox, når skal du begynne å streame? Det begynte jeg for 2 ukers tid siden. Er det ikke det? Jo, 2 uker. Jeg begynte å streame for 7 år siden. Klippet kunne jeg ikke gjøre, tilvis. Martin og Barstad, norsk underholdning, spør. Hva var din motivasjon til å starte med YouTube? Altså, at noen av det hele tatt har giddet å sette på det greiene her, det er jo så demotiverende. Og så er det bare svaret om spill. Er det ikke noe spennende her, da? Hva redigerer du med? Jeg redigerer med Moviemaker. Moviemaker? Det var det gratis greiene, det. Nå er det Adobe Premiere Pro, og det er ikke gratis, for å si det slik. Sylvia spør, kommer du til å kjøpe PlayStation VR? Nei, jeg tror ikke det. Ikke forløpig, i hvert fall. Jeg har ikke noen planer om det, og dessuten synes det blir litt for heavy for meg. Jeg er ikke... Nei, jeg vet ikke, men jeg er ikke med det første i hvert fall. Jeg kjøpte aldri PlayStation VR, men eksen hadde det da, eller har det, så jeg prøvde det der da. Har du hatt eks før, betydde faktisk ikke har du hatt en ekskjæreste, han mente faktisk sex. Det skrev den i neste kommentar, eller under den videoen her, at nei, han mente jo selvfølgelig sex om jeg hadde hatt det før. Og da sier jeg det er litt komisk fordi den nettopp har blitt slutt mellom meg og eksen, og på dette tidspunktet når jeg spiller inn den videoen her, så har det nesten nettopp blitt slutt mellom meg og min tredje eks da. Altså meg og Simen, men vi hadde jo vært sammen, jeg og Simen var jo sammen fra, ja, i 7 år da. På dette tidspunktet her så var det jo da slutt med min forrige eks, så gikk det vel 8 måneder eller noe sånt, så møtte jeg Simen etter den videoen her var spilt inn. Og her sitter jeg da, single igjen. Marita, hit me up. Jeg er 35 om 4 år. I dette tilfellet så spurte du meg om 3 ukers tid siden om jeg hadde en kjæreste, om jeg kunne ta med ham på mine filmer. Da svarte jeg ja, men han er nå en eks. Det ble slutt for 2 uker siden. Ok, der var det faktisk slutt for 2 uker siden, ja. Dessverre, dessverre. Oi, dessverre, dessverre. Ja, jeg har en eks. Åh, se så deppa! Men det, altså, det var liksom... Det var så vanskelig å forklare det, for det var jo en helt annen situasjon da. Min forrige eks, altså på dette tidspunktet som dumpa meg her, han dumpa meg ved å si at han aldri hadde elsket meg, og at vi ikke hadde det bra i det hele tatt. Det kom sånn surprise, det var ikke noe som hadde bygget seg opp over tid. Det var bare sånn, jeg har aldri elsket det, men jeg har sagt det fordi du har sagt det. Det var sånn type brudd da. Så det er ikke rart at det liksom er litt forskjellig stemning mellom meg nå og meg der. Og så er det da 2 uker siden bruddet der, og her er det 3 måneder siden, ikke sant? Når jeg spiller inn denne videoen her, så det er litt forskjellig. Herregud, og mange liker sånn, når skal du streame, så mange liker sånne spørsmål du har tatt med tidligere, fader. Hvordan tar du skriften min, Spetta? Det er den logoen der som, fy fader, jeg har hatt den i, jeg vet, jeg har aldri byttet logoen, ser dere, jeg har hatt den i 7 år. Kan du spille Lockerty, kan du spille GTA? Jeg har bare tatt med sånne slitne spørsmål, jeg har ikke tatt med dritt spørsmål om meg selv. Ja, men da fikk jeg en liten recap av en av mine kleineste videoer, sånn seriøst, for det er egentlig bare å ta ned hele dritten, men samtidig så er det litt gøy å se på det, hvor deprimert jeg bare lot meg selv være, og lei meg, jeg lot meg selv være, og egentlig bare lei alt på en video. Jeg digger egentlig håret, men det er litt i det korteste laget, men jeg liker at det er veldig klippet opp. Ok, dere, tusen hjertelig takk for at dere så på dagens video, så snakkes vi snart igjen om ikke alt for lenge. Kos dere videre, ha det godt. Nå banket det noen på vinduet, jeg skal ikke... Nei! Sam! Hørte du sa mamma? Hørte du det? Horsle at du var innom da, hopper jeg... Skål da! Skål da! Dere? Ja, jeg ser veldig ung ut, men jeg er 20 år. Ja, det er ung da. Ja. Jeg ser ung ut, jeg er 20 år. DØKK! Går med øya lukka i sånn. Du gleder ikke.
Jeg har gått bekken, men... Æsj, det spruta av trynet. Now I know my heart is a gold.